Rodziny pod ne. Ja, i dag det rett og slett en liten hellig dag, og du har trykt deg inn på Brynepodden, og det setter vi utrolig pris på. Og Asgeir, han med oss på link fra Galilea, og det jo en del som spør nye lyttere hva du gjør der nede, så det må vi gjerne ta en liten repetisjon på. Ja, nå det jo himmelspresten sagt, og nå svever jeg over vann nå. Ja, stemmer det. Nei, jeg bor her og har gjort det i en del år, så jeg jobber som forfatter hovedsakelig og journalist, så litt andre ting enn fotball, men vi kjører på med Brynepodden. For de som ikke har hørt oss før, så er det bakgrunnen for at jeg bor her og har bodd her on off i 1994, så begynner det å bli noen år siden. Det begynner å bli det, absolutt. Men vi må også litt innom sykkel. Vi skal ha Tord Gudmestad som er full proffsyklistlaget Uno X. Men jeg tenkte litt, der skal vi minne om Obos-liga. Nå er det 7 og 8 runder. Det er Mjøndalen, Brann og Start på de 3 øverste. Det er Bryne, Skeid og Stjørdals-Blink på de 3 nederste. Og vi kan vel også nevne at det er Sandnes Ulf startet med 4 goller på rad, 3 tap på rad. Bryne hadde jo 100 tap på rad, men de begynner å plukke litt nå. Ja, ja, nei, men altså, det som jeg bedre med merke i så langt, vi jo i runde 7-8 nå. Bryne Mjøndalen spilte som kjent en kamp ekstra fordi Mjøndalen skal skifte kunstgras. Mm. Det en ser tendensen til i år mot tidligere år, de siste årene, er jo at en har på en måte en sånn ganske klare tetgrupper på en 6-7 lag kontra noen år siden var kanskje 1 og 2 lag som skilte seg ut og stakk ifra de andre. Så det virker jo som topp og bunn er litt mer sveiset ut tidligst i sesongen i år. I hvert fall kan man si det etter at ja, det er vel en femtedel røffelig av sesongen er spilt. Og det som jeg synes er litt rart, altså, det er jo dessen man har tippt i bunn, og det er dessen man har tippt liksom på topp. Det er liksom ingen noen dark horse å komme, og det pleier det jo alltid være. Tror du det kan komme det ennå? Ja, det tror jeg det kan skje, men det er jo dette om noen faller av. Altså hvis Sandnes fortsetter den negative trenden, så havner de fort ned gjennom de også, selv om de har disse 12 poengene sine. Så jeg vil tro at det blir nok litt mer strømlinjeform etter hvert, og at du har noen som stikker av i toppen, men det er jo hardt satsende lag som rykte ned i fjor. Brann, Stabæk og Start er jo ser ut som de har fått i gang med noe, men det blir spennende å se, men jeg tror nok at det virker som det blir jevnere i toppen i år. Det er ikke sånn som Hamkam i fjor som bare gruste av gårde og var ene og alene nesten hele sesongen. Nei, i dag så er det jo Skeid, Sandnes Ulf og Bryne tar imot Stabæk på Jæren, så det blir tøffe kamper. Og så hvis vi hopper over litt til PostNord, vi har jo et halvt aua til den også, og der var jo litt en overraskende resultat sist, at Jørpeland knuste Verd 6-2, og Verd ligger jo på nedrykk i sammen med Stål og Notodden, og på topp der så er det Moss og Strømmen, og der også er det, Eigersund har jo kommet litt slow starter, men de også er på gang. Ja, det er de, men i den puljen så er det jo Moss og har vel vunnet alle kampene, og det ser jo ut som de har benyttet anledningen i år og hanket noen gode folk å spille. Eik hadde jo en kanonstart i fjor, jeg tror de vant 5 kamper bra da, men 7 seire av 7 er ganske imponerende, så det blir vel kanskje en kamp om andreplassen i den puljen, i hvert fall skal vi dømme etter så langt. Men jeg pleier å si, vi diskuterte litt i den tidligere på hvor mange kamper det går før du får tegninger, og jeg holder litt på at halv sesong er det å ha tegninger, men allikevel i år så har vi jo denne herrende pausen da, som kommer og fort nå på søndag og skal vare da nesten en måned, og det er jo en ganske mye mulighet til at de justerer litt og kanskje får en litt nye folk rundt forbi på den måneden der. Det er det, og når vi ser Verd, så har jo de riktig nok mistet Thomas Kinn, keeper for noen sesonger, sier Roy Miljeteig nå, men de ligger faktisk på nedrykk, og de har jo vært i toppen i flere år, så det må vi gjerne prøve å finne ut litt hva som har skjedd med et Verdlag, så tross alt satser, som de sier. Ja, vi må jo prøve å løste opp i det. Det er Verd å vite, så programmet heter NRK i sin tid, så vi får se hva som skjer i Boknafjorden, og vi har vel kanskje andre folk også der oppe, men vi kan høre litt med hvordan stå er i Nordfjord. Ja, så må man bare ta en kjapp oversikt på PostNord-ligaen avdeling 2. Der er det jo Hødd som leder
suverent, og de har reknet opp på 5 seire, 2 uavgjort, så er det Gjøvik-Lyn, og i botten der er det Asker, Brattvåg og Frigg, og at Asker også ligger så langt nede er litt overraskende. Ja, men det var jo vår venn, når Bryne var i Postnord, Vegard Skogheim, så hadde de og gjorde jo relativt bra, men ja, det er vanskelig i Postnord, det virker som det er litt sånn der, at det henger litt på hva folk du har med deg, og hvis det er et par sentrale som slutter, så er du plutselig så er du i full drift, altså. Ja, du ser på Ulkisa og Strømmen rykte ned, men de ligger sånn midt på tabellen nå, så det er tøffe tag, og så kan vi ta, før vi skal slippe Tord til, så kan vi gå over til Eliteserien litt, der leder jo Lillestrøm med 8 kamper spilt, 20 poeng, Viking har 9 kamper spilt og 20 poeng, og Molde på 3, og der kom jo også Bodø/Glimt, stormskrift, og i bonden så er det Sandefjord, Haugesund og Kristiansund, og FKH fikk jo 2 seire på rappen før de tapte nå sist, men det ser jo ut som at de har fått litt skikk på det i Arabia. Ja, det har de. Det er sikkert noen kameldrivere som har kommet til bys og hjulpet det, men gode gamle Søderlund virker som han er litt tilbake i gammelt slag, og det ser ut som de i hvert fall har fått litt skikk, men Kristiansund har jo vært vanvittig svag i år, og de har jo vært ganske gode de siste sesongene, så igjen er det, toppen er jo interessant. Alle forventer jo at Bodø/Glimt skal være der oppe, og det virker som de også har fått litt mer sving på det igjen etter en liten dårlig start. Ja, men bare sagt, der har vi jo en liten dark horse at Ålesund karrer seg inn med en 6. plass. Det var det ikke så mange som spådde på forhånd. Nei, men det er jo liksom tidlig i sesongen og alt det der, og så er det jo hvor mye penger Bodø/Glimt har til å cashe ut og inn i vinduet. Det er vel deg og Molde som kanskje har mulighet til å hente noe, vil jeg tenke meg i hvert fall. Så vi får se. Det blir i hvert fall spennende, men det er klart, nå mister vi jo litt rytmen i denne her lokse idiotiske Nations League som skal gå føre seg neste måned, og det gjør jo det at det er ikke sikkert at vi får se de samme lag og i slutten av juni når de begynner å spille igjen som har sett frem til nå. 3-4 uker lenge i fotball. Ja, det er det. Og så kan vi også nevne for helt til slutt at Premier League er slutt. City vant, Liverpool på 2. plass. Nå må jeg si, det var Burnley, Watford og Norwich som rykte ned, men det tror jeg er nok fotball. Vi skal ha sykkel, vi kommer tilbake om litt, vi må bare ha de gode sponsorene som hjelper oss med å få denne podden på lufta. Du hører på Brynepodden, og jeg har gledet meg til denne liksom fortsettelsen, for nå skal vi sykle videre i denne Brynepodcasten, og Tord Gudmestad, on tour, han har fulgt med i hele sesongen, og det er jo stas å få deg tilbake til studio, Tord. Velkommen igjen. Ja, tusen takk. Asger, det er ikke hver dag at vi får en signerte trøye med Tord Gudmestad. Den har ikke du sett, den har jeg her, så den rekningen med blir verdt en skokk når han vinner Tour de France om noen år. Andre folk på Bryna har Erling Braut Haaland-skjorta, vi har Tord Gudmestad-skjorta, det er jo 10 ganger kulere. Absolutt. Men jeg har liksom lurt litt på en ting, Tord, om DNF Elektro har fått en del syklister på lager, for det står DNF her på en del ritt. Ja, det er ikke helt heldig. Nei, det er ikke så heldig. Men Tord, før vi slipper tattlet på oss her, vi hadde deg jo etter du hadde hatt en covid og sånn. Fortell litt om løpet og hvordan du har hatt det etterpå. Ja, jeg startet jo etterpå med et løp som heter Nokere Korset og et som heter Bredene Kokseide, hvor ting egentlig gikk veldig godt, og formen var enda god etter all trening jeg hadde lagt ned og sånn før jeg fikk covid og de løpet jeg hadde kjørt. Men også fikk jeg influensa, og da lå jeg strekk ut noen dager, og så ja, var jeg sånn halvfrisk, litt rusk i lungene, men jeg kjørte på videre og kjørte Gent Wevelgem med landslaget, og så kjørte jeg Dvarstor-Flandern med profflaget. Og så fikk jeg et tilbakeslag igjen etter det, så da var jeg ganske ring i ja, 10 dager. Så etter det er det groen våre å komme seg tilbake i form og hatt en treningsperiode, og så har jeg begynt så vidt med løp igjen nå da. Men Tord, før vi kommer tilbake til deg i siste løpet da, hvor vi er nå i mai i Frankrike, altså
du begynte jo eventyrlig med å vinne i Tyrkia i januar, og alle liksom tenker at dette kan bare gå en vei, og så sier du selv at du følte det var liksom etter covid fungert, og så får du liksom den der i trynene. Hvordan er det for en sånn ung lovende som ikke har så mye erfaring med å få sånne smeller? Altså, hvordan takler du det rent sånn mentalt? Nei, altså, det er klart det er noe drit når det ikke svarer, og når jeg hadde det tilbakeslaget der, så hadde jeg ikke så mye symptom i groen. Det var mer at jeg bare var helt slakk og utkjørte, så jeg visste ikke helt hva det var for noe. Så da er det jo bare å ta tid og til hjelp, og så er det jo litt sånn du sier at jeg er ung, og jeg har en 3-årskontrakt, så jeg har sånn sett gode tid på meg. Så jeg fikk gode tid av laget til å komme meg og komme i gang igjen og komme meg opp igjen på et brukende nivå før jeg skulle begynne på igjen. Da. Så det er sånn sett godt det, altså. Sånn er det ikke i alle lag, så jeg er heldig med det at jeg er på et norsk lag som vil satse på meg, og så lar meg få den tid jeg trenger. Men hva gjorde du sånn rent praktisk? Altså, ble det sånn 15 sofa, 15 serier på Netflix, eller kjørte du sånn veldig rolig økt, sånn, eller var du helt utkjørt? Liksom? Nei, det har vært mye sitting på sofaen og ikke gjøre stort, og ja, prøve å gå meg noen turer sånn, og få litt friske luft, og ja, du får jo tid til å ordne litt sånn små ting, så du gjerne ikke har tid til når du trener felt og sånn, så det var vel mye der det gikk i da, og ikke gjøre stort, og bare ta tid og til hjelp, og prøve å være gode, sove mye og sånne ting da. Men så vet jo det på fotballbanen eller på idrettsbanen, så presser en seg for fort etter en skade. Hvor følte det går godt? Ble du på en måte passet på av medical staff når du hadde dette? Nei, jeg synes jeg har vært godt i varetogen. Vi har jo en lege på laget, så da hadde jeg jo daglig kommunikasjon med han, og vi var vel enige begge to om at vi skulle prøve å kjøre på videre etter influensaen, og litt hoste det kan du godt sykle med, for å si det sånn. Du kan ikke stoppe å sykle bare for du har en liten skravank her og der. Så ja, for det meste så er det bare å gi gass og håpe at det er heller. Så det hadde jeg jo mest lyst til selv også, selvfølgelig, for du vil jo være med på løp og prestere, og det var akkurat i den perioden mange av de største løpene for våren var, så jeg ville jo fort opp og tilbake igjen, og så ja, kan du se i ettertid, gjerne jeg begynte litt fort på, gjerne jeg hadde fått det tilbakeslaget uansett, det vet jeg jo ikke, men ja, sånn er det. Men jeg får god oppfølging av alt det der, så det er helt 100. Vi har jo hørt det tidligere, at du er hard i hovedet, som jeg sier på Jæren. Hvor viktig er det å ha den der mentale styrken når du er proffsyklist? Nei, det er ganske viktig, spesielt på løp og sånn, så hvis det er harde løp og lange dager og løyper hvor det går med opp og ned og sånn, så hvis du er en spurter sånn som meg, da, så ja, slider du gjerne litt mer enn de andre i bakkene, og da er det mange mobiliseringer i løpet av et løp, så det er absolutt viktig å være hard i hovedet. Og av og tilbake til trening og sånn, så skal du ut og gjøre jobben hver dag, og du kan ikke alltid innstille deg på at du skal sykle i sol og godt vær, og av og til må du ta ut på en lang tur i reggen og få gjort jobben. Så det er viktig å være hard i hovedet, og du kan ikke alltid sykle på motivasjonen, for å si det sånn da. Av og til så er du ikke toppmotivert, men du må ut, og så må du gjøre jobben, og så må du på en måte kjøre på kontinuitet. Så det er viktig det, altså. Men du er jo, jeg er jo selger og har heimekontor med seg, vi kan jo lure systemet hvis vi vil, sant? Altså, vi kan jo bare skrive at vi har gjort ting og så ikke gjort det, men det slår jo selvfølgelig tilbake på en selv. Men det er jo litt sånn for deg også, altså, du kan jo på en måte hoppe over en treningsdag uten noen merke det. Ja, altså, jeg har jo trener og alt sånn, og så jeg loggfører jo alt jeg gjør, så de får det jo med seg, men det er klart jeg kan si jeg har en tung dag og sånn, og så får jeg treningsfri på grunn av det, så det er klart du må være ærlig med deg selv, og så må du være innstilt på å gjøre jobben, men så lenge du på en måte har en indre drive og har lyst til å vinne litt selv, så vet du hva som kreves, så da nytter det ikke å bare ta en dag av. Nei, Todd, jeg er litt fascinert av dette her opplegget med, som du sier, du er spurter, det er jo visse løyper som passer best for deg, og når du får disse her lange, seike oppbakkene, så omtrent går opp til himmelen og der igjen, og du må sitte der og bare prøve å komme deg inn til mål.
Hvordan takler du det? Sånn, hvor tid vet du at du har liksom ikke mer saft igjen, og at du må bare komme deg til mål? Liksom? Hvor tid er den der grensen der, og hvor tid går du over i sånn der, nå må jeg bare hanke meg i målmodus? Nei, altså, den hanker seg i målmodusen, den kommer vel først hvis du detter av, og ser du ikke sjanse til å vinne lenger, men ja, du kan få gjort mye før den tid, og du ser jo klart på løypa før du starter dagen, og så ja, har du en taktikk med laget, og hvis de løyper seg alt for harde, så er ikke taktikken at jeg skal spurte heller, men på de der dagene som er i grenseland, så er det bare å være innstilt på å bidra, og på en måte spare krefter over alt der du kan, få billige innganger til bakkene, og ja, gjerne starte helt fremme, og så slippe seg tilbake 30-40 plasser opp gjennom bakken, og så renner jeg frem igjen ned igjen, og litt sånne små ting som det, for å hele veien spare så mye som mulig, da. Brynepoddene. Tord Gudmestad on tour presenteres i samarbeid med ECS. Teknologi for fremtidens automatisering. Det var promoen, Tord, tilbake til bakkene. Kan du fortelle litt, for eksempel hvis du skal kjøre opptrekker, hvordan er det du går til verks da, sånn rent praktisk, altså når du skal være opptrekker for en annen? Du vil jo helst at andre skal trekke deg opp selvfølgelig, men hvis du skal gjøre det, hvordan fungerer det? Ja, altså når jeg har kjørt med Doffen nå i det siste, så har jo det vært litt av planen at jeg skal kjøre opptrekk for han da, og da er det jo at du må sette deg inn i finalen de siste kilometerne, du må kunne deg godt, kunne svingene, kjenne veiene, du må ha en klar plan på hvordan du tenker å gjøre det sånn noenlunde, men så ja, du kan ha 100 planer, men som regel så er 100 scenario 101 som skjer, så ja, du må være god til å ta beslutninger underveis og tenke fort og ja, kjøre litt på følelse og bare gå for det, og tåre å klinke da. Det handler mye om selv litt. Du må ja, tåre å gå for det, rett og slett. Men når du sier det med taktikk og sånn, der er jo mye taktikk i sykkelsport, det har vi vært inne på tidligere, men så er det jo også det, hvis du tenker til fotballen da, at der er det en forsvarsspiller som er litt hissige, de prøver å fyre han opp for å få et straffe for å lage frispark. Er det litt sånn, så det er dere også, at dere vet noen lag at han kan vi fyre opp, han kan vi trekke opp litt på en annen måte, er det litt sånn der også? Det er jo alltid litt fyring og sånn, men du går ikke inn for å fyre opp de andre, det gjør du ikke, men det er klart hvis du gjør noen manøvrer som er litt utføre bog og sånn som du av og til må ty til hvis det kniber litt, så får du høre det, det er klart, og så er vi ikke det aller største laget heller, så du må ut litt med albuene og vinne respekten litt. Du får han ikke gratis, for å si det sånn. Nå er det jo en holdt på seg en divisjon opp fra det du vant med tidligere. Altså, merker du det mer at det er mer holdt på seg fysisk i mellom rytterne nå enn det du var vant med, si i fjor og året før, og året før der igjen? Ja, altså, det er klart. Det er en del knepp opp når du blir proff, og spesielt i de største løpet hvor de beste kanonene er med, så merker du at det er et helt annet nivå på deg, og det er et stykke opp der, så ja, men det er jo gode erfaringer å ta med seg. Litt til disse rittene nå, du har kjørt nå i mai, altså det er 4 ritt du har kjørt, og hvordan var det, hvor tid følte du at det slapp opp igjen, at du begynte å bli, holdt på å si, den tårt vi snakket med i januar? Nei, altså, jeg har jo trent godt i noen veger nå, så ja, du kommer fort opp et godt grunnivå igjen, og så er det på en måte å finpusse de toppene, da, og ja, hvor god du er på de maksinnsatsene, og ja, jeg merker jo egentlig at jeg begynner å være ganske god på det allerede nå, så det kommer seg helt klart, og jeg kjente på løpet også at jeg er konkurransedyktig og vel så det, så jeg håper at de harde løper jeg kjørte nå gir meg en liten boost til inn mot det som kommer. Nå var det, vant dere jo et ritt den 22. mai i Frankrike. Idar Andersen vant. Altså, det var ikke du som syklet først over målstreken, men hvor viktig og hvor gøy er det når laget ditt og du hjelper dem til å vinne? Nei, altså på en sånn dag som det var da, sist søndag, så vet du at løypa var alt for hard for meg, og jeg går på en måte inn som en klar hjelper, og
det er klart det er ingenting som er bedre da enn at han lykkes, og det er det beste jeg ser det. Men kan du ta oss gjennom de andre tre som du syklet før det siste rittet på søndag nå, altså Grand Prix de Morbihan, hva slags ritt var det? Det er et litt sånn, det er litt klassikerpreg over det, mye opp og ned og svinger og mange lokale runder. Vi hadde vel tre mellomstore runder og så sju små, tror jeg, så du syklet liksom forbi mål mange ganger, og det var en målbakke på en kilometer, så du ble godt kjent med avslutninger. Men hvordan følte du det løpet gikk? Altså, du kom inn som nummer 47, som i grunn ikke sier så veldig mye. Du kan jo være rett bak vinnerne, men altså, kan du si litt om hvordan du følte deg i det riktige der? For det var jo det første på mest eller annen måned. Ja, altså, jeg var ikke helt sikker selv før jeg skulle starte, vet du. Så det er alltid litt sånn at du er litt spent før du setter i gang når det er lenge siden sist, og ja, jeg følte meg i grunn ganske godt kjørende. Jeg skulle egentlig kjøre opptrekk for Kristoffer Halvorsen, men han hadde ikke den beste dagen dessverre, så planen var at jeg skulle kjøre opptrekk og eventuelt være med på tidlige finale, som vi kaller det, altså hvis kanonene begynner å rykke innledningsvis før de siste kilometerne, da. Og det skjedde jo da, så et lag som UAE hadde ikke med noen spurtere, så de begynte jo å sette fart på det allerede med 6-7 mil igjen til mål, så jeg var jo med og herja litt da, og så har vi jo radio når vi sykler, så jeg fikk jo på øyre at Kristoffer hadde mistet grupper da, så da på en måte må du jo omstille, og da skulle jeg jo plutselig prøve å levere en spurt, men det er klart at med de rykker og sånn, så mangler jeg litt på slutten til å være med og kjempe med de beste, for det koster ganske mye når du skal begynne med å rykke og så skal hente deg inn igjen. Så, ja. Du sier radio, du har ikke podd på øyre da? Nei, lite podd, men du skulle trodd det av og til. Det er mye snikksnakk bare på det. Ja, men det sier jeg til, jeg var jo litt sånn morsom, så jeg pleier å være raske, jeg synes jo det at jeg er så løyen av og til, men det DNF, altså did not finish. Er det noe det med når et lag, hvis alle på en måte bryter utenom menn, er det noen regler der? Nei, det er ingen regler på det. Det er regler på hvor mange du skal starte med og sånn, så ja, det varierer fra løp til løp, men du må jo stå på start med så og så mange for å få være med, mener jeg, så hvis ikke får du saftige bøder og det som er, så ja, men hvis du ikke klarer å fullføre, så skjer det ikke noe med det, altså. Ja, nei, men så litt tilbake til den liste, altså, Trobo Leon, det var jo did not finish, som Øystein sier, og Tour de Finistre, kan du beskrive deg i løpet der litt grann også for oss? Ja, Trobo Leon var jo et løp jeg hadde sittet litt frem til med, ja, enda mer type klassikerløp med mange grussektorer. Jeg lurer på om det var 30 grussektorer. Reggen og litt sånn stavanger der, så det var jo noe jeg gledet meg til. Og så hadde jeg stoppt for å pisse og var på vei opp igjen til Puljo. Og så presterte jeg jo å tryne i den ene venstresvingen. Det var en bil som sto akkurat i utkanten av svingen, så jeg måtte ta i litt for skarpe linjer der, så da sklei jeg rett ut. Så jeg fikk meg en god trøkk i hofta der og sånn, men jeg kom meg jo tilbake igjen til gruppa, men det er klart, det er ikke så lett å omstille seg igjen da. Kom meg med igjen og sånn, og så var jeg jo i gruppa, kom over en del av sektorene, og så sklir jeg ut en gang til, vet du, på grusen, så da ja, var det styret stod skjevt og sånn, så jeg måtte på reservesykkel, men bilen er jo langt, langt bak, for det er gruppe i hytt og vær, og folk punkterer, og på de smale gruspartiene så kommer ikke bilen seg fram, så når du står i 5 minutter og venter på en ny sykkel, så fikk jeg jo den, men da er jeg på en måte løpet kjørt da, så det var jo drit, men etter det første veltet så hadde jeg nok ikke klart å få til noe uansett. Men kan du si litt om det der, altså vi ser jo og har sittet i sykkeløpet, de som tryner, og det ser jo, jeg har spørsmålet hvor mye fall der er på nedoverbakken, men altså, hvor lenge holder du på før du sier at dette er galskap? Altså er det sånn at du begynner å se knoklene, så sier du, ja, må kanskje stoppe litt der, eller er det noen sånn grense der, eller opp til hver enkel rutter?
det er jo opp til hver enkelt rytter, men du har en sånn medisinbil som så ligger rett bak dommerbilen, så den ligger så bil 2 bak feltet, og hvis du kvelter og så vidt klarer å stokke deg på bein, og for du sleier hovedet for eksempel, da kan den liksom steppe inn og stoppe deg da. Det er spesielt vært mye strengere de siste årene for rytterne sin sikkerhet, men hvis du slår hofta og arm og kragebein og sånne ting, så er det bare å sykle videre. Det betyr ikke noe om du brekker noen bein. Nei, det er mange som sykler i mål på brekt kragebein, men da er de som regel ikke med på start dagen etterpå, så ja. Men du er tilbake på start og jeg snøv vega etterpå i Tour de Finistre, og der kommer du selvfølgelig i mål. Igjen, var det et annerledes løp? Det 193 kilometer var det løpet da, og det før var 207, så det er jo voksne avstander. Du kunne jo hatt en tur til Lyngdal. Ja, det er lange løp, men det er det vi liker, så du har vært herda det. Men det også var jo et løp som var for hardt sånn i utgangspunktet, mye opp og ned hele veien, og ekstremt bratte bakker faktisk, så ja, da sliter jeg felt, for jeg er jo tunge da, som en spurter, så jo brattere bakken er, jo mer svir det, sånn sett. Så jeg var med lenge, men til slutt så ryker strikken der også, og ja, jeg får hjelpt laget sånn jeg skal, og så er på en måte min jobb ferdig, så er det bare å sykle til mål rolig da. Ja, for der ser vi jo Niklas Larsen blir Uno X sin beste rytter på 30. plass. Så, hvis du ikke liksom, hvis du ser det at, nei, vi klarer ikke topp 3, er det bare sånn dere tar det som treningstur da, eller gir dere gass for å få 7.-8. plassen? Ja, altså det er klart du kjemper helt inn for å prøve å bli topp 10 hvis du klarer det, og han har jo kjempet helt inn, men ja, han mangler nok litt saft den dagen, dessverre. Han kom rett fra høyden, så da er det litt vanskelig å vite hvordan stået er og sånn, og så ja, tror jeg han tok noen valg underveis som kostet litt dyrt, dessverre. Men det er klart, når du stiller på start, så er du alltid et mål om å få til en god plassering, og ja, du legger som regel kulen i, eller du liksom går for det kortet, og så enten så går det, eller så går det ikke, og da gikk det ikke dessverre, men vi visste at det var helt i grenseland tøft, og da når de lager med klatresterke rytter og begynner å kjøre tidlig, så vet vi at det har vært tungt, men ja, vi prøver jo helt inn selvfølgelig. Men det er topp 10 som liksom er viktig, for det er da poenget å komme. Ja, altså det er jo først og fremst han som vinner seg til, det er andreplass er første taper, men topp 10 i sånn selskap, hvis du på en måte ikke har de beste rytterne, og du er litt outsider, er jo en helt grei plassering, det er klart. Du kan ikke alltid tenke at du skal vinne, du må jo være realista for å si det sånn da. I Oman så fikk du jo med deg noen kameler, noen geiter og noe slikt som du sa her i siste sending. Fikk du merke deg noe med landskap i Frankrike, eller fyker det bare forbi som mågene? Ja, vi var jo i Bretagne-området, så det var ganske fint landskap faktisk, og litt annet enn det jeg sitter av Frankrike før, så nei, det var ikke så verst ute med kysten der, det var ikke det. Men sånn når det er tungt og reggen, som du sier, på grus og den slags, altså sånn optimale forhold, vi tenker jo alle den der Tour de France-greien med sol og fint vær, nå bor jeg jo ikke så langt fra Middelhavet, og nå har vi 37 grader, og kommer ikke til å regne før i desember, men altså sånn for din egen del, hva føler du er det liksom det beste sykkelvær hvis du skal dra fordel av alt? Nei, hvis jeg skal dra fordel, så kan det jo være fordel med regn, men sånn det jeg synes er best å sykle er jo 20 grader og sol, sant? Men ja, jeg tager det meste og bryr meg ikke så mye om det, jeg prøver å tenke at det er været så er, det får du ikke gjort noe med, og så kjører du på. Nå trenger ikke du røpe noen taktikk altså, men altså, hvis dere er meldt holdt på å si liten kuling og full pakke altså, endrer dere noe det å føre løp og sånne ting hvor langt, altså hvor mye ser dere på i værvarslet og den slags altså, for det handler jo om så sjefen for Sky sier det handler, tidligere Sky-laget handler jo om prøve å vinne det, de der prosentene der du kan. Det er det han spør, tar du med regnklær hvis det er meldreggen?
Ja, du tar mer regnklær hvis du melder regn, men værvarslingen er nok noe av det viktigste som er i forkant av, av sykkeløp, for det at hvis det er sivvind eller noe sånt, så må du være på, og hvis ikke så er løpet kjørt, så det er noe alle lag følger med på, og hvis det er et løp med sivvind, så har alle lag det samme målet, og det er å være fremme på et bestemt punkt der på en måte sivvind begynner, og alle kjører for å få til det, og så er det 20 stykk som klarer det, så det er tøft i kampen der, for å si det sånn da. Ja, det var det jeg sa. Er det sånn, gjerne et fryktelig dumt spørsmål, men når du kommer der at du merker det, merker du det med en gang at det her er punktet når det gjelder vinden? Ja, det er ofte sånn at du, det skjer med en 90 grader sving eller noe sånn, og så ut i åpent landskap, og så er det vinden fra siden, sant? Og da smeller det meg i gang. Da, det laget som er samlet seg best fremme, de kjører bondgass, og så får de med seg de som klarer å være med, og så kjører de av gårde da. Men noen av oss, jeg holdt på å si, vår sykkelerfaring, jeg gikk jo på sykler til ungdomsskole eller videregående. Kan du fortelle litt om det der aerodynamikken som er inne i bildet? Noen ligger liksom 4-5 der og drar, og en skal dra, og de ligger, altså, jeg ser fuglene flakse over her i formasjoner og V-formasjoner og sånne ting, og du ser en som drar, og det går ut, og så kommer neste og drar, og så videre. Altså, kan du fortelle litt om hvorfor det er viktig? Ja, det er jo fordi at du sparer mye krefter når du ligger på hjul da. Så det er jo en viktig del av det. Og hvis du skal frem og ta vind og sånn, så handler det om å gjøre seg så smale og så låge som mulig, ta lite vind og bruke så lite krefter som mulig når du gjør det. Så det er i grunn alltid på sykkeløp å spare og ja, prøve å ha igjen mest mulig til når du skal mot mål da. Det ja. Men sånn tenk tilfelle, hvis det er verdens beste syklist og verdens best trente den dagen, hvis han kommer på en måte i feil vind og feil formasjon, har han i grunn ikke sjans da? Nei, da er han helt sjanseløs. Det hjelper ikke i det hele tatt å være den sterkeste på start hvis ikke du mestrer det med å holde deg fremme og sånn, hvis det er litt krevende vindforhold. Da er det den som er best å sykle sånn teknisk og taktisk og som mestrer det der. Så får du til. Men der har vel du faktisk en fordel med tanke på Jæren? Ja, altså i forhold til Jæren vet jeg ikke om det er så stor, men som en spurt der da, så verte du god i posisjonskamp og sånn, og god på å lese løp og spare krefter, så jeg vil si at hvis det er krevende vindforhold og sånn, så er det en stor fordel for en rytter som meg. Jeg tror jeg kunne vært en syklist, for jeg kunne i hvert fall spart på energien. Jeg tror begge de kunne vært fendere på tøvferger som sommerjobb eller noe sånt, det hadde passet godt, men Tord, jeg ser jo litt her på liste, altså så langt, det er jo vår, som du sier, litt motgang, men altså, du har Tyrkia, du har Oman, du har Belgia, du har Frankrike, altså Belgia og Frankrike spesielt som to gigantiske sykkelnasjoner. Må du klype deg i armen litt og si at dette er Tord Gudmestad, bondesønn som står her og sykler liksom i sykkelsportens mekka? Ja, altså det er jo det i løpet du håpet å sykle når du var litt mindre, men nei, jeg føler ikke sånn på det, altså det har vært en del av hverdagen, og du forbereder deg som om det er et vanlig løp, så ja, det er ikke store forandringer sånn sett, men nivået er mange, mange hakk opp, og forberedelsene er jo mye nøyere da, men utenom det så er det ikke så stor forskjellen. Men føler du at taklet den overgangen bra? For du skal jo liksom, som du sier, du skal jo opp et knepp. Ja, altså, jeg synes jeg taklet det fint. Jeg merker når vi sykler de aller største løper at det er tøft, men det kommer jo med tid, og så må du kjenne litt på det for å tåle deg fremtiden også. Så jeg er jo innstilt når jeg stiller på start, at det kommer til å være litt tøft, og så tenker jeg det som en utfordring, og så prøver jeg så godt jeg kan. Men klart, nå har du vært litt veldig med litt sånn influensa og sykdom og sånn, men sånn så tror du det blir det mentale som blir tøffest, eller er det det fysiske? Nei, altså i sykkeløp så føler jeg at det sitter ekstremt mye i hovedet. Hvis jeg har en god dag og på en måte klarer å gå skikkelig djupt, så kan jeg bite meg med mange, mange bakker bare på å bestemme meg for det og bare ta deg hjul fremføre meg og bestemme meg for å ikke slippe det. Så ja, jeg tror det er noe som
ofte skiller de som gjerne får til de store ting, og de som gjerne ikke når helt opp av og til. For det er mange på trening som kjører ekstremt fort, som gjerne aldri får det helt ut. Og det er klart, da er det viktig å ha den litt leksfaktoren i hovedet til å gå litt ekstra djupt når det gjelder og sånn da. Tord, sist vega så hadde vi jo ditt kjære kjøsskudbar Nattelig Gudmestad her på besøk og snakket om nærpe håndball. Du er jo litt en ensom rutter i et lag. Atle og sånn, har du fått noen råd og tips av han underveis? Han er jo våre toppidrettsøver noen år, han også. Er det noe sånn internt i familien der dere gir hverandre litt sånn små tips? Nei, jeg har ikke fått så mye tips av han, men jeg sitter jo og observerer og følger med på Nærbø, så det er tøft det de får til der. Og ja, de vant jo den første Europacup-finalekampen nå, så det er tøft det de holder på med, altså. Utifra, du kjenner jo de fleste av de som spiller på lag. Altså, er det sånn litt av og til at du tenker, jeg skulle ha begynt på håndball jeg også, eller fortsett med håndball jeg også? Ja, altså det ser jo ekstremt gilt ut det de holder på med der, det er helt klart, så det hadde sikkert vært gilt å være med på det, og ja, lett å tenke i de baner der når du sykler i 2 grader og regn, det er helt klart, men jeg trives godt med sykling, altså, det er litt mer opp til meg selv hvor god jeg skal være der og sånn da, og ja, hva resultat som skjer med. Men for å dra den litt videre med Nærbø håndball og deg, Tord, for det, hvis folk ikke kjenner det med Jæren og Nærbø, så lytter andre plass i Norge, så er det jo en avstand på en langpassning der vi har et lag i Europacupen, og vi har deg som er i Europatoppen det gjelder sykling. Det er jo helt, egentlig helt absurd. Ja, det er helt sykt. Det er ikke noe å si på det. De er gode. Er det Melko som gjør det? Jeg tror det er gode holdninger og hardt arbeid, rett og slett. Det hjelper noe som dreier, Asger. Det er det. Litt også så hadde vi jo din treningskammerat som var i en veldig kinkig situasjon her i vinter på grunn av lagens som var russisk sponsor, ble tatt ut, så har også begynt med proffeventyr og fant seg til slutt en klubb med Coop. Hvordan er holdt på å si treningsmiljøet, for dere trener jo på tvers av lag, og som kan jo høres litt spesielt ut for deg som ikke er inn via sykkelsport. Ja, det er et godt treningsmiljø. Vi møter på Spinn Hillevåg 10 stort sett hver dag, og der kan du sykle med alt fra Kristoff, som er en av verdens beste ruttere, til ruttere som er på vei opp og frem, og ja, som kan være med å pushe deg det lille ekstra på trening da. Men er det liksom det der miljøet der, altså føler du, er det noe du har lyst på å så lyst til å fortsette med, eller hadde det vært finere å ha en liten villa på Rivieraen og sykle litt opp mot Alpen og kjent litt på motbakken? Nei, altså det er klart jeg trives godt her i Stavanger-området, og jeg kommer nok ikke til å flytte ifra det med det første. Jeg synes det er godt. Jeg kunne ikke tenkt meg å bytte en plass der jeg måtte ut og sykle alene hele veien og sånn. Da ble det veien mye lenger, så det er mye fordeler med å bo her, det er det ingen tvil om. Men det søsken på Atle Gudmestad var jo det grand old man i Nærbø håndball, og han sa han hadde liksom sånn, kall det et farsrolle i laget. Når du er unge og lovende nå, med tanke på at Kristoff er rundt døren og sånn, hvor mye betyr det sånn for din del? Er det en ekstra motivasjon? Ja, det er klart det. Du trener med han og ser hva han leverer, så det er klart det er en stor motivasjon, og så ser jeg også at han er en av den som trener mest og hardest, og som jobber mest for det, så det gir litt motivasjon til å gjøre det litt ekstra i hverdagen, og at det viser at med trening så blir du god, og ja, hvis du er den som jobber hardest, så hjelper det som regel godt på. Nå var det jo, startet jo Tour of Norway på tirsdag i denne vek, og der gjorde dere jo også ganske bra. Ja, jeg så Tobias vært nummer 2 på klatretappen nå, første etappen, så det er jo et fantastisk resultat mot en hele haug med verdensstjerner, så han er kanongod.
Sånn, for din del videre nå, der du skal ikke være med i Tour of Norway, men sånn videre, rett, vet du hva du skal sykle? Ja, jeg skal sykle et løp nå på søndagen som kommer. GP Marcel Kint heter vel det. Ja, et halvstort løp i Belgia, og så går det direkte videre til Tjekkia, hvor jeg skal sykle fredsløpet med U23-landslaget, der jeg ambisjoner om å gjøre det godt. Det er i hvert fall et par etapper som bør passe godt. Og så er det to løp til i Belgia, og så NM før en liten pause med ny opptrening da, mot siste del av sesongen. Men nå snakker vi jo med deg ikke så veldig mange dager før du skal sykle i Belgia. Altså, hvor lang tid i forveien tar dere ned over å teste løyper og sånn? Det varierer ganske mye. Sånn som i Belgia i vår nå, så var vi bare der nede og bodde der. Nå reiser vi ned på fredagen, løper jeg på søndagen, så da har du en dag hvor du sykler litt gjennom ja, sånn målområdet og sånn, da, og tar en liten recon på det, og så legger du opp en plan etter det. Sånn, dette med utstyr, nå er det jo selvfølgelig proffsyklister, så dere har jo det beste utstyr, men hvor viktig er det? Altså sånn punkteringer og fall og sånn, hvis du tenker sånn litt prosentvis, hvor mye betyr det? På punkteringer så betyr det ganske mye. På fall så er det nok ikke så viktig, men spesielt på den der aerodynamiske biten med å spare krefter og sånn, så er det helt avgjørende å ha godt utstyr. Det er det ingen tvil om. Når du vet, i Formel 1 så er det jo sånn de kjemper mot å finne den beste aerodynamiske drakten og hjelmen, og nå fikk jeg meg jo drakt og de her, men er det sånn i sykkelsporten også at dere liksom tenker på det hele veien på en måte? Ja, helt klart. Det er vindtunneltesting og testing på bane, og ja, det er små marginer, og du prøver alltid å finne de små tingene som gjør at du har en liten fordel i forhold til konkurrentene. Men du sånn for egen del, Tord, du er jo, holdt på å si, du er jo relativt ung ennå og på en måte opplever dette første, andre sesong. Hvordan er det for deg? Liker du best det der når dere reiser ned på fredag enn du sykler på søndag? Eller liker du det der å være liksom, en måned, halvannen på hotellrom og bare drive på og sykle og sånn? Altså, er du mest bekvem med det, eller liker du best det å være hjemme og holde på og så ta deg en avstikk? Liksom? Nei, altså, jeg sykler først og fremst for å sykle løp, men hvis jeg skal trene, så liker jeg meg helt klart best hjemme. Men hvis det er mye løp som skjer, så trives jeg godt i utlandet, og det er klart. Litt sånn når du snakker om utlandet, det er jo burgere overalt, men dette med kosthold og sånn, tar laget med seg mat, og dere følger et veldig strengt regime, eller er det sånn du kan ta, du kan ikke gjøre hva du vil, men at det ikke betyr noe hvilket land du er? Ja, altså, vi har de staff da, som er med, sognørene som vi kaller de, som masserer og sånn, og blander flasker og alt det der, de ordne morgensmat til dere hver dag, og de ordner ris til alle måltid og sånn, så ja, det går mye i det samme. Det, til morgensmat så er det enten ris eller noe sånn overnight oats, som vi kaller det, altså noe havregryn som er stande over natt og med noe væske i. Så det går mye i det samme, og så er det gjerne kylling i tillegg da, eller laks, så det går mye i det samme, men det er godt det. Så det var liksom ikke bare, det var ikke en halvslam døner som gjorde at du vant i Tyrkia, liksom? Nei, det... Nei, men det er bra, men kan du si litt, altså du, nå har du sagt, lagt opp løpet, holdt på å si, frem og over sommeren, men du holdt på å si, når du kom på Gardermoen nå sist, så traff du noen karer som vi snakket litt om her i podcasten, de kjenner vel ikke deg, men du kjente igjen deg, kan du si litt om hvem det var? Ja, jeg traff Bryne på Gardermoen i år når jeg var på vei hjem. Det var ikke planen i Groen, men det flyet jeg i Groen hadde vært kanselert, så det var mye styr og greie. Så de deppa ut? Nei, de så ikke så deppa ut. De så du har spilt litt kort på flyet, så jeg så. Men følger du med på, du følger jo med på Nærbø selvfølgelig, men følger du med på annen idrett, fotball, håndball, tennis, snooker, whatever?
Ja, jeg har vært på noen vikingkamper det siste, så det har jeg fulgt med litt. Men det er gjerne ikke lov å si her. Jo, det, de har gjort det. De har gjort det fantastisk godt. Men det er det, vi snakker jo om synergier, sant? Altså, det, du kan da nytte av folk som lykkes. Du ser Veton Berisha, han er jo... Jeg sier jo det, hvis Veton Berisha går i sommer, så faller Viking sammen. Hvis han blir, så vinner de gull. Men sånne folk ser du på en måte på deg, hvor mye innvirkning de har på et lag? Er det noe du legger merke til? Ja, altså, jeg ser jo at Veton er viktig for Viking. Det er ikke så vanskelig å få med seg. Og sånn er det jo i alle sånne lag. Du ser på Nærbau, så har de for eksempel Andreas Haugseng på midten der som har kontrollen. Og ja, sånne folk er jo alltid viktige å ha i de lagene der hvis du skal lykkes. Da. Nå er det jo VM, du skal U23, var det det? Skal vi si, er det sesongen for deg det nå på en måte? Etter VM, tenker du? Eller? Nei, altså, er det VM så er det store, store mål i år? Ja, det er jo det. Det skal ikke si det ikke det, men... Som syklist så kommer det nye løp hver vega, og ja, hvis et løp går dårlig, så har du et nytt vega etterpå. Så det er jo sånn sett en liten fordel. Du har jo de som satser mot OL, sant? Så har de gjerne tre konkurranser på 4 år, og så OL. Det er ikke helt sånn på sykkel, så der er løpet litt mer likestilt, og du vil prestere litt mer jevnt. Men VM er jo gullrod, og... Det er ingen tvil om det, og løypa bør passe meg greit hvis jeg er i kanonform. Det er sånn i grenseland hardt, men hvis jeg henger med og sånn, så bør ingen ta meg i spurten i hvert fall. Så det, ja, det er litt sånn som VM pleier å være, for å si det sånn. Ja, det er jo, nå hoppte jo Øystein litt før i løypa. Jeg hadde tenkt å spørre deg, liksom, om å spole litt tilbake, men det er jo en glimrende innsikt. Men jeg tenker... Altså sånn i sykkelsporten senere, du har jo holdt på å si Alexander Kristoff rett ut for stovedøra, eller du sykler i lag med han, ser ryggen på han og ligger og drar han av og til, drar han videre frem i løypa av og til. Men sånn i den internasjonale sykkelsporten, altså, er det noen lag og folk der som du ser at det, oi, dette er liksom sykkelsportens Barcelona på en måte? Ja, du har jo noen lag som er litt framfor resten når det gjelder teknologi og ryttere. Og ja, de presterer gjerne noen hakk over, sånn jevnt over, da, og har noen store stjerner på laget. Men det går jo mye på budsjett og hvem du har råd til. Og så har du jo de lagene som er litt under på budsjett og litt underdogger, som gjerne også får det til hvis de gjør alt det andre grevla godt. Da. Så... Ja, du har litt forskjellige kategorier der, for å si det sånn da. Men nå er du jo, holdt på å si, et halvår drygt inne i Uno X-teoriet, og holdt på å si, hvor tid begynner unge Gudmestad å si at nå skal jeg opp og frem og et hakk videre? Er det noe sånn, er det noe du går og tenker på, eller er det bare å jobbe, er det som du sier, kamp for kamp eller løp for løp? Nei, altså, du tenker alltid at du vil opp og frem, så Uno X sier jo at de har lyst til å være der World Tour på sikt, og det er jo den øverste divisjonen, og det er jo der jeg vil sykle på sikt, så hvis de får til det og sånn, så har jeg lyst til å være med på det, og hvis det ikke er verdt det, så må jeg jo se om at jeg gjerne skal vurdere noe annet, men sånn det er nå, så er Uno X helt klart det beste for meg, og ja, jeg stortrives, det er nordmenn på laget, så du kan snakke med og alt det der, så ja, det er helt klart her jeg vil være de neste år. Men kan du forklare litt for lytterne, altså hvis dere skal opp på worldturen, altså hva må dere gjøre da? Nei, det krever jo en del, så det krever noen gode ryttere, det krever mer støtteapparat og ja, alle sånne små ting må på en måte opp noen hakk, da. Så ja, det høres gjerne lite ut, og det er gjerne små marginer, men i det store bildet så er det jo en god del, da, for å si det sånn. Så ja, de jobber jo med det, og jeg tror nok vi kommer til å få det til på sikt, altså. Det virker som de er målrettet og jobber hardt i ledelsen for å få det til, så ja, jeg tror jo på det prosjektet her. Men nå er jo, holdt på å si, Toren over i rulle og går i Norge, men snart er det jo Giroen, snart er det Tour de France, snart er det i Spania rundt. Så, som utøver, hvor mye ser du på disse storløpene selv?
Det varierer veldig. Hvis jeg er hjemme og sånn, så ser jeg jo en del når jeg kommer hjem fra trening og alt det der, men når jeg er ute på løp og sånn, så er det jo en del jeg ikke får med meg. Men du har jo mye tid da også, så ja, hvis det bare... Hvis du bare er på løp uten å sykle løp, hvis du har en treningsdag eller sånn, så får du jo med deg mye. Så ja, det går jo mye tid på å følge med på resultat og sånn, og det er jo det. Det var en glede å ha deg i Brynepodden igjen, Tord Gudmestad, og vi følger deg. Vi skal ha oppfølging om ikke så alt for lenge, og masse lykke til med videre ritt. Tusen takk. Brynepoddene. Tord Gudmestad on Tour presenteres i samarbeid med ECS. Teknologi for fremtidens automatisering. Tusen takk for at du har funnet Brynepodden på ditt apparatur, enten det er iTunes, iPhone eller hva du enn bruker. iTunes, ja, det er vel en plattform, det er iTunes og Spotify. Blant annet, Asger, vi er jo på de fleste plasser. Det er vi, og flere plasser er der, så vi vet jo ikke helt hvor folk er, men det er jo litt ulike plattformer folk bruker, så det funker godt. Og så går det jo an å gå inn på hjemmesiden vår og rota litt tilbake i arkivet. Det er mye spennende som ble sagt tidligere også, og en del av det er fremdeles aktuelt. Absolutt, og det som ikke minst aktuelt, det er at vi hadde en god prat i dag med Tord Gudmestad, og det er klart at jeg reflekterer litt over Tord og Nærbø. Vi snakket om cupfinalen mot Bayamare, der de vant med noen 4 mål, var det vel, og returen er om ikke så lenge. Det er imponerende, den lille plassen, for det er ikke stort å ha så store idrettspersonligheter. Nei, de har fått et vanvittig miljø, og så er det jo, så Tord som også sier, det er jo kjekt å se at noen hevder seg i andre idretter, og han har jo gått alene. Det er jo klart, er du et lag og et miljø, så har du mer å dra på, mens for hans Tords del, så er det jo mer de der han er ensomme timene på sykkelen, men han har jo et godt miljø, han også er det treningsmiljøet som han har da i Stavanger-området, så det virker jo... Som det er bra, så det blir spennende å følge med. Det var kjekt da han tilbake, nå hadde det jo gått en stund, men som vi hørte så har han jo vært litt syk og sånn, så det har jo ikke gått helt etter planen, men det er enormt kjekt å følge en så ambisjøs Sikase Tord. Det er det, og jeg føler han har vokst mentalt og sportslig. Sist vi snakket, så jeg tror dette kan bli utrolig spennende for både Tord og oss, og ikke minst landslaget fremover, så... Vi får vel rett og slett bare ønske lytterne en hjertelig god himmelsbrett, og i dag når denne podden går, så er det Bryne Stabæk på Bryne Stadion klokka 6. Den skal vi satse på at det blir en rysere. Gaute Larsen, han har meldt sin ankomst, han hadde vi også i Brynepodden for litt siden, han er nå i Stabæk, og det var det vi hadde. Vi sykler videre neste torsdag, og takk for fulle Brynepoddene.